fortalte meg at du var litt bekymret på grunn av ulven her ute, fordi det er du litt redd for. Jeg liker ikke. Jeg liker ikke at, at ulven skal komme og ta dyrene mine. Men så er det risken vi må ta for å drive landbruk i Norge i dag. Ulven skal være, men det skal også være liv i fjøset. Og så tenker jeg at vi får passe på å gjøre så godt vi kan, og for å få levedyktige bygder. Veldig viktig. Det er viktig. Ja, fordi det er et spørsmål som vi har vært opptatt av også i Næringsrådet. Det er dette med levende bygder. Hva er det egentlig? Og det er et spørsmål som jeg har spurt noen. Hva legger du i levende bygder? Levende bygder så legger jeg i at det skal være liv i fjøset. Det skal være drift på gården. Det skal være utnyttelse av de ressursene som vi har. Og i tillegg at det skal vokse opp unger i det langstrakte land. Noe som unga mine bor jo her inne. Det er 3 stykk. Det er langt til kamerater og venner. Men kjære venene, vi kjører. Vi får kjøre, og vi sykler, og vi har venner rundt om. Så tenker jeg å vokse opp her, man får med seg ganske mye. Ja, det er jo veldig idyllisk. Og på gården bak her, som er odelsgården til din mann, ikke sant? Så har dere griser, og så har dere disse sauene. Og de sauene her brukes både i kjøttproduksjon, men også til skinnfeller. Fortell litt om det. Ja, fordi at jeg tenkte at for å utnytte hele dyret, det også ser jeg på som å være...